In Numedal lies a small river bending of the Numedalslågen, one of the longest rivers of southern Norway. Near the river sits a small, unpretentious, cross-shaped building. This wooden building is actually one of Norway's last stave churches and makes up a part of a small fading group of wooden structures dating to the Middle Ages. Norse kings were warlords and seafarers who often let themselves be baptized into the Christian faith during their campaigns abroad. Returning with the latest Anglo-Saxon or Frankish customs, they spread their new faith by force or coercion. Norse kings Olav Tryggvason and Olaf Haraldsson died on the battlefield, trying to hold Norway under their yoke, and to some extent to Christianize their new subjects. Kings as these established the first missionary churches of the country, joining the cause of the church with the authority of a king. Nore Stave Church was likely built in 1167. We know because we can specifically date the felling of the actual timber used in its construction. In Numedal, a host of other churches had sprung up around the same time, all more or less adhering to the same architectonic style and method: stave construction. As opposed to the earlier missionary churches, who had wooden poles buried directly into the soil, the stave churches had poles and wall planks fitted along a horizontal beam laid upon a new foundation of stone. I wanted to find out who built the churches, so I decided to ask the experts. Vi har jo lite, men der har vi faktisk en par skriftlige kilder fra Ål og Torpo, hvor vi vet hvem som, vi vet fornavnet, eller navnet på den som var leder for byggingen. Og det ser ut som han da, den ene var vel Ål, og hadde han med seg 6 medhjelpere, og i den andre så det vel nevnt 9, det til og med en navnsnevnelse. The runes at Torpo Stave Church indicate a master builder working with a smaller team. Thorolf made this church. Åskrim Håkon Erling Pål. Eindride Sjaunde. Thorolf Tore Karl Olaf. Siden kirken sannsynligvis da ble bygget forholdsvis raskt, og vi ser jo at det høy kvalitet, i hvert fall på det som bevart, håndverksmessig og ganske komplisert, særlig de stavkirkene med forhøyet midtrom, så tyder jo det på høy profesjonalitet. Og vi ser jo også at denne treskruden, altså portalen og sånn, jo selvfølgelig gjort av høyst profesjonelle treskjærere. Og man tror vel også at de kan ha vært en del av denne byggeprosessen. Men dette vet vi heller ikke nok om til å være absolutt sikre, og det kan være variasjoner i dette, og at det har vært store forskjeller også her. The old zoomorphic Viking style is found everywhere. Fierce dragons and their tails wrapping around birds and animals, carved into the portals around doors, architraves and pilasters. The high degree of craftsmanship still points to a much older tradition. To understand the effort that went into the building and crafting of these churches, my journey took me to Marumsrud, a traditional craftsman and restorer of stave churches. Jeg heter Marumsrud, og jeg kommer fra Tinn, og begynner med restaurering i ca. 1990. Nei, vi vet nå ingenting egentlig utenom det vi har sett på stavkirken da. Altså når du ser spår på bygningen da, så prøver vi verktøy, og så ser at det gir samme spåret. Vi jobber hele tiden ut fra bygningen som et dokument, og det samme på et dokument og for verktøy som vi bruker. Det jo egentlig den eneste muligheten vi har. Jeg ser for meg at de teknikkene som jeg bruker jo eldre kan være. Altså at det vi kan være ifra den tiden vi bygde vikingskip for eksempel. Da. At de utviklet før, men at de bruker i å bygge stavkirken etterpå. Da.
det kan se ut som at det har vært 2 arbeidslag på hver kirke. For det er liksom en del ting på 2 av veggene som er det samme, og de 2 andre veggene der er det litt forskjell. Det var nok en del profesjonelle som ble innleggt, som kom, kan du si. Og så vil jeg tro at det var mye av bygda var med og gjorde grovarbeid og slikt. Da. Så det var et veldig lyft, helt klart. I mellomalderen hadde du en helt annen tilgang på god kvalitet enn vi har i dag. Så det er et problem. Og så skal vi bruke kjempelang tid på å finne samme kvalitet trevirke en helt annen plass i landet, for eksempel. Bruke så mye tid på det, eller skal vi finne lokalt det beste vi klarer. Det blir hele tiden en avvenning og en diskusjon. Hvis du begynner på høsten og tok kne, og så fortsetter du utover veten og hugger treet og former til planker og slikt. Så fikk du vårturken på alt sammen, og så begynner du å bygge rundt sankthans. Og så forhåpentligvis så hadde du da taket ut på høsten. At du klarer det med en sesong. Det er vel noe som er litt vanskelig å tenke seg på en måte, men takkonstruksjonene og bygningsdelene er veldig lyse. Altså, det ser ikke ut som de er grove etter å ha fått regn og sol på seg. The weight of the entire building hinged on a series of staves. Since the staves were not dug into the soil, they were instead held together by a tight framework of crossbeams. Especially solid material from the pine tree ended up in the top corners of the building. Nore and Uvdal stave churches were hinged on one central stave, or a middle mast. Once this entire inner skeleton was in place, walls and a roof could be fitted. At some point in time, the roof and sometimes walls were covered in wooden shingles. Added on top of that was a layer of tar, effectively sealing the exposed wood away from rain and humidity. It gives the entire building the appearance of a black-scaled beast climbing towards the sky. Into this melting pot of ideas entered Romanesque or Gothic art. Galleries and arches sometimes resemble the stonework of the continental stone churches. Vault or altar paintings were focused on conveying a direct message of God or Christ at the center of the universe. We're not entirely sure what these faces are meant to be, saints or pagan symbols. The pagan explanation is less likely. Many communities who raised these churches had been Christians for 5 or 6 generations. In the period of 1150 to 1200, and upwards of 1,000 stave churches were built across the land. This massive public expenditure must have invigorated an entire class of priests, artisans, and woodworkers. By the 1350s, the Black Plague had wiped out 2/3 of the kingdom's population, sending manpower and the general economy into the abyss. In some areas, stave tradition still continued, somewhat diminished in scope.
From 1536 onwards, the sermons and Bibles of the Protestant Reformation swept across the land. The new church space had fitted pews and a pulpit, new windows adding more light, in turn adding a need for more decoration. Traveling artists painted the church space from ceiling to bottom wall, with colorful representations of leaves, vegetation, Christ figures, animals, symbols, and scripture. Later Pietism and the expanding needs of the congregations brought more radical changes. Flesberg and Uvdal were rebuilt to suit a cross-formed shape. Nore had its gallery torn down, a sacristy and a church porch was added. Most stave churches were eventually torn down and replaced. By 1850, there were less than 60 stave churches left. In the late 1800s, a renewed interest in folk and medieval culture came from a group of artists and antiquarians who committed to buying and restoring properties. In one instance, an entire stave church was bought, deconstructed and sold off to Prussia. Borgund was purchased in 1877. The restoration removed all 16 or 1700s furniture and art, reducing the church to the pre-reformatory space we know. It still remains the most iconic stave church in existence. You could say that the work of these artists and antiquarians deeply ingrained the stave churches into the Norwegian national consciousness. Today there are 28 stave churches left in Norway, sometimes appearing alongside their more modern replacement. They remain silent and almost mystical witnesses to all the religious and cultural changes the country has undergone for 800 or 900 years. Den kildeverdien som disse kirkene har, jo eksepsjonelt stor, nettopp fordi vi har så lite kilder ellers. De på en måte nesten de eneste kilder vi har til stavkirkebyggingen og kirkebyggingen i middelalderen. Så det å ta vare på disse fysisk så langt det lar seg gjøre, det vi kaller autentisk materiale, slik at materiale som faktisk fra middelalderen blir bevart videre, det jo veldig viktig. Fordi du kan ikke forske på en reparasjon eller en utskiftet materiale egentlig. Det gir ganske lite svar, annet enn at det en ny håndverker som i vår tid har laget en kopi. Du må ha originalmateriale for å få disse svarene. Kildeverdien ligger i det originale materialet. Jeg jobbet nå i 12 år på stavkirken da, rundt omkring og trefte veldig mye folk på hver eneste kirke. Jeg opplevde ikke en som var negativ til å bruke penger på stavkirken. Absolutt ingen. Det var på høy tid at det ble brukt penger på det, men det var det som var liksom innstillinger blant vanlige folk da. Nore Stave Church, under threat of removal, was bought in 1888. Fortunately, the entire church, with its richly painted interior, was left somewhat alone. The local farmers never imagined their small forgotten church would become a museum and a highly prized document of history.